Jeg skal nå ta og vise hvordan vi kan konstruere og finne da et skjærings på sitt kryss med konstruksjon. Da, når jeg skal konstruere, så trenger jeg først to punkt som kan være en åpning på passeren, og så kan jeg ha en tredje som da gjør at jeg kan ha litt større. Nå skal jeg konstruere en midtemål her nede. Da begynner jeg med å sette av to punkt. Jeg trenger en linje gjennom. Så skal jeg konstruere en midtnormal i det. Da begynner jeg med å velge passeverktøyet. Og passeverktøyet, det finner jeg her under sirkel. Og konstruksjonspasseren, det er der. Jeg ser du her at jeg skal velge linjestykke eller to punkt for radius der til sentrum. Så jeg vil to punkt som radius, plasserer den på linjen der. Så skal jeg sette passerspissen igjen i de to punktene der. Da trenger jeg skjæring mellom to objekt. Trykker på sirkel, og jeg trykker på linjen. I disse to punktene skal jeg nå lage en ny sirkel, sånn som vi har gjort med vanlige passer. Jeg går opp på sirkelkonstruksjonen, setter av ny passeråpning. Plasserer passer i det ene skjæringspunktet der. Gjentar, lager ny. Plasserer den i den andre. Så har jeg da de to sirklene her. Denne sirkelen her, den brukte jeg jo bare til å finne de to punktene på linjen, så den tar jeg og toner ned. Jeg stipler for den hjelpesirkel. Disse to her skal jeg nå finne skjæringspunktet. Jeg vil igjen skjæringspunkt 1, 2. Får de to. Går så inn på punktet H. Trykker på egenskaper. Går på basis. Går ned. Trykker på vis skjæringslinje. Ta vekk vis objekt. Da tar jeg bare punktet vekk. Så den lar jeg nå få stå. Så trykker jeg på lukk. Nå skjedde det ingenting der. Men nå skal jeg gjenta bare det samme her. Gå på egenskaper på det andre punktet. Jeg går ned på vis skjæringslinje med kryss. Trykker på lukk. Men jeg får jo ikke opp noe kryss, så da jeg gjør da, dette jeg går ut, fjerner den blå prikken framfor de to sirklene, og gjenstår da med skjæringslinjen. Det jeg nå kan gjøre, det er at jeg kan trekke en linje gjennom de to punktene. Jeg kan nå konstruere til 90 graders vinkel, der jeg da har kun krysset vist. Når jeg da skulle konstruere, hva gjorde jeg? Det første vi gjør, dette kan være greit å ha punkt til å bestemme radius. Vi begynner med å slå en sirkel i punktet. Finn skjæringspunktet mellom sirkelen og linjen. Lager en ny sirkel med større radius. Gjør det begge disse to skjæringspunktene. Får da et kryss, og i dette her så trekker vi da linjen gjennom. Her er da en 90 graders vinkel.